Og så snakker han om de kulturelle konsekvensene og siden av saken, og de ligger utenfor hans fagområde, så det tar han ikke opp. Men dette er et utrolig viktig sitat av sentralbanksjefen i Norge tidligere, en meget dyktig mann for øvrig. Så på side 16 har vi da en omtale av denne boka som jeg skrev i 2005, Norges frigjøring og Jørgen Løvland 1905. Og den fikk jo da behørig og god omtale både av Norge i dag, i sjefsredaktøren der, og Norvald Lyri på Fjellhaug, og Torlak Jacobsen, morte på Jern, gammel Gil Kristenbror, og han og redaktør Johannes Kleppa i Dagen, han skriver at man fortjener et stort takk for boka. Jeg tror knapt det er skrevet noe mer omfattende og bedre om Jørgen Løvland enn dette, i alle fall ikke i senere tid. Det kristne perspektivet i boka jeg skriver ut ifra er særlig viktig. De får lese og vært inspirert av Løvland. Det var dagen 30. mai 2005. Kristelig pressekontor kom ut, og en rekke andre, Steinar Handland, skrev en god del i Evangelisten om den, og det ble flere intervjuer i lokalradio, og så videre, og så videre. Det var vel 16-17 stykker som ga god oppbacking av dette. Den kan du få for 175 kroner, det er bare å ta kontakt med akademiet. Det gjelder også flere av disse andre tingene jeg har nevnt. Og så har vi arven fra fedrene og Hans Nilsen Hauge i Setesdalen. Og det har jeg allerede vært noe inne på, men det er jo ganske interessant da, å si at kirkedepartementet og deres tjenestemenn, de som virkelig da ville tjene folket, skrev i 1924 ved 100-årsmarkering av Hauges død. Og hør nå hva de skriver. Sitat, Hans Nilsen Hauge fremkalte som bekjent den mest gjennomgripende vekkelse som noensinne har funnet sted hos oss, og gjennomførte den religiøse frihetsgjennombrudd i dette land. Departementet ville finne det heldig og passende om prestene med utgangspunkt i den vekkelse som spirte frem ved Hauges virke, ville benytte anledningen til å be Gud om en lignende, sunn landsvekkelse måtte oppstå i tilgang og velsignelse for det norske folk. Ja, det var toner det. Tenk på det. Ta gjerne og spill det tilbake og kjør det om igjen. Og så har vi da en god del av det som den historikken som kom her i dalen etter at Hans Nilsen Hauge hadde vært her i 1803-4, etablert Fennefossen, et stort senter, aspirert for 12 000 spesietaler, og 20 mann tilsatt, som da gikk ut og forkynte to og to hver søndag. Det ble et kraftsenter på Agder for kristendommen. Så på side 18 så skriver vi «Kjenner du Norges kommentaravis.no?» Og så sier vi videre «Ikke merkelig, for den har vært på nettet siden 2004 og er godt besøkt. Løpeteksten og målet er Gud for begge regimenter. Norge tilbake til evangelisk luthersk grunnlandsgrunn». Og der tar vi opp en stoff, kommentarer, bibelsk vurdert, det aller meste, om alle disse relasjonene jeg nevnte til Gud, til familie, menighet og samfunn og naturforvaltning. Og det er mye apologetisk arbeid her, og vi har føyet inn en liten sak at som Arthur Berg, kanskje en av de skarpeste apologetene vi hadde i nyere tid i Norge, han var jo redaktør av Dagen i mange år, og da sier han veldig hyggelig til oss på Laberget leirsted i Skong, hvor han var med og talte mange ganger, vi hadde seminarer der i 9 år. «Vi må lære folket vårt at Bibelens tanker er slitesterke. Det må vi gjøre ved å tenke disse tankene og ta det opp i forkynninga, så folk får det inntrykk at vi også tror deg». Og så fortsetter han. «Jeg har overlevet i biblioteket mitt og navnet på det apologetiske instituttet til Jørgen Høgetveit og AKF. Jeg tror at det er det eneste som nå kan makte å drive det og reise den store oppgaven som trosforsvaret er i dag», sa Arthur Berg. Og så oppmoder han oss å sette full fart på kampen for tanken
så full fart som vi kunne, som var mulig. Og det har vi da etter fatt i evne prøvd, men det har vært en strid turning mange ganger. Så har vi på side 20 en rekke av den, en kort opplysning og omtale av en god del av den litteraturen som vi har. Det er ikke minst alle disse Hans Nielsen Hauge-heftene, om Hans Nielsen Hauges forkynnelse av Kjeldalene, og arven etter Hauge, så har vi et lite hefte som jeg har en konsentrat om hva Hauges virksomhet på, som vi har holdt på evige her for noen år siden, det kan du få gratis. Og så har vi Åndskamp i skole og samfunn, det er en bok hvor vi, frontalkolliderte med noe av Europas verste åndskrefter i skolen her oppe på Evje, og fikk hele lektorlaget og lærerlaget på nakken. Men det endte jo opp med at det viste seg at dette Stern, som de heiet fram som det store demokratiske fyrtårnet nede i Europa, var redigert av en konfirm nazist. Og så begynte de å offentliggjøre Hitlers falske dagbøker, og det gikk jo helt galt for dem. Han ble jo måtte gå av, og han som primus motor av de journalistene, han ble jo dømt til 4 års fengsel der nede. Og med en kraftig nedtur for hele Stern-konsernet, det var jo en trykksak på 1,7 millioner. Og formannen i skolestyret og jeg som nestformann, vi ble jo behørig uttenkt både i lokalpressa, FVN og flere til, og faktisk på lederplass i Stern. Det var helt ufattelig altså, men sånn var det. Så er det et lite hefte her fra et seminar som vi hadde her i vinter, om hvor vi hadde 26 stykker, 7 afrikanere var med, og vi drev sammen med Plantet Tre og Kjetil Fuglestad fra Syd-Etiopia, som det har videreført disse planene i landene i 74-75. Og da talte jeg og innledningsvis om mat og råstoffer i miljøet for folkene, åndens og håndens gjerning, utifra Hauge, og hva Bibelen sier om dette. Det er jo ganske interessant da, siden Hauge ble kalt ute på jordet, en vårdag bak plogen. Det var en setting som Gud tydeligvis hadde en viktig finger med i spillet. Og det viser altså hvordan åndens og håndens virke skulle gå sammen, og det gjorde i sannhet Hauge. Vi har glemt mye av det dessverre. Og Jesus var født i Betlehem, det betyr brødhuset, store vetemarker. Han, han lærte oss også å be det daglige, om det daglige brød, det har også et ord for korn og brød. Han gjorde under når de trengte det, men da de ville gjøre han til konge, så gikk han fra dem. Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt andre i tilgift. Men man må ta på alvor at det brød som kommer ned fra himmelen også understreker viktigheten av å stelle med naturen, så vi får det brød som vi trenger til livene våre. Vi kommer til side 21. Det er en presentasjon av hva akademiet står for, og morsdagsheft og en rekke av de andre bøkene våre, som er veldig mange bra saker, blant annet Stein og Bein, et kraftig oppgjør med evolusjonslæren, oversatt fra Ernst Genesis i USA. Kampen om menneskerettene, Stein det er Oppdal som har skrevet den, vi har fått lov å trykke den opp igjen. Og så er det også Til gall eller døy, det er Haktor Thorsen som har, han var jo gift med datter til Fride Hylander, og de kjente veldig godt til den svenske misjons fremrykking, og hva det kostet å starte opp i Etiopia. Det er meget lesverdig. Så har vi Kjell Dalene, han har spilt inn Sankes sangere for oss. Du vet, Morris og Sanke, de reiste jo i England og i Amerika, og biografene sier at de løftet begge nasjonene nærmere Gud i de 30 årene de sto i vekkelse. Og det er disse sangene som Kjell Dalene har vært så snill å spille inn for oss, og det er vi veldig glad for, og vi har spredt ganske mye av dem. Så har vi en egen side som igjen omtaler lys, blad vårt, som jeg nevnte, det kommer 5 ganger i året, og der har vi en anledning til å tegne gratis abonnementer for venner, slekt og familie, og jeg håper at mange benytter seg av det. På den siste siden nå så har vi viktig litteratur igjen. Det er blant annet en DVD som jeg holdt
et foredrag jeg holdt i, med PowerPoint, som jeg holdt i Kristiansand og i Arendal for MIF og en Israelsforening i Moss. Naturforvaltning og jødenes økologiske tenkning. Og det jo veldig utrolig å se hva jødene, hvordan de tenker og hva de har gjort. De har jo for så vidt bare skrapt i overflaten av det. Men det var jo veldig hyggelig da, at på Landbrukets dag i Trøndelag så hadde jeg skrevet en artikkel i en kronikk i Vårt Land for mange år siden. Og den hadde Per Borten merket seg, så han sier innledningsvis tok Borten utgangspunkt i en kronikk i Vårt Land i fjor, skrevet av da undertegnede, og denne kronikken etterlyses mer perspektiv over jordbruksdebatten. Før eller siden tvinges vi inn i det totale ressursregnskap. Det stod da referert til Landbrukstiden nummer 14, 88. Og da sier jeg, der er vi nå, og skogene er helt sentrale, og så går jeg ganske grundig inn på det. Og jeg håper at mange vil være med å spre dette stoffet, for det utrolig viktig i mange av disse misjonslandene våre, at vi får en forståelse og en praksis av disse tingene. Til slutt, ved korset skal vi seire. Jeg har jo sett disse mange, mange angrepene på korset, og som nå vi har hatt gjennom flere år. Og det er for så vidt ikke noe nytt. Øverland sa det allerede i 30-årene. Stryk kristenkors av ditt flagg og heiste rødt og rent. La ingen by deg det bedrag at frelseren er født. En forferdelig proklamasjon. Derfor har jeg skrevet, ved korset skal vi seire, løft korsets fane høyt. Og vi har fått, det ble brukt på 17. mai, bort på Bildøy Bibelskole. Og Edvard Foss har skrevet til oss, takk for at vi fikk bruke sangen din på festen 17. mai. En flott sang med nydelig majestetisk melodi. Den har jo en nydelig tekst. Og den ble også brukt i USA, og tekst og melodi står jeg for da, men Sondre Olsen har ført den ut i noter, for det har ikke jeg noe greie på, og har analysert den. Men den lyder i alle fall slik, og nå skal jeg synge den for dere. Løf flagget høyt, det gamle korsets fane, så fritt det veier over Norges land. I rødt og blått og renhetsfarge, i grønne lier over vår blått vann. Fra fjord til fjell var frihetsjubeltoner, et ja, vi elsker dette fedreland, hvor fedrene ga frihetslover, et grunnlovsvern om kvinne og om mann. Et frihetsverk med Kristus i vår midte, en evangelisk arv og Guds verdi, et ordnet liv i helg og virke, en velstand ingen drømmer tør utsi. For dette og for sjelens store frelse, i dag vi takker han som ga oss alt. Frihet med korset sitt har vunnet, og blodet rødt i flagget vårt har malt. Så har Kjetil Fredriksen sunget den inn med nydelig gitarspill. Du kan finne den på Norges kommentaravis. Ellers så etterlyser jeg jo gjerne et stort og kraftig mannskor som kunne sunget den inn og sunget den utover landet for oss. Takk for oppmerksomheten.